Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode ifra Norway to Summer. Og vi er da somewhere faktisk nå, vi er i Tunisia. Og vi leder Tunisia i Afrikamesterskapet. Dette er jo da en kvalifisering til, mesterskapet. Vi er i gruppe C med Uganda, Angola og Guinea-Bissau. Jeg tenker, kan vi da for eksempel bare se gruppa? Dette er sånne kampen vi skal gjennom. Det er nå i september. Så møtes vi tilbake i oktober. Og så er det avgjørende i november før mesterskapet skal begynne. Og det ser jo ut som mesterskapet går allerede i januar. For fjor gikk det i januar, Afrikamesterskapet. Så det er nesten samling hver måned her. Så det blir spennende å se. Vi skal ta for oss den vanlige taktikken vår. Det var kanskje den der. Yes, det var den. Og så må vi få satt opp laget. Jeg kjenner ikke laget så godt, så jeg bare tok hurtiguttak. Så tror jeg vi kjører på med det her, så blir vi litt kjent. Så vi har Hassen i mål, Becker, Dregger 26 år, Haddadi 30 år, så kjører vi Bronn opp. Bronn i midten sammen med Meria. Indreløpere Shiri fra Köln og Sassi fra Celta Vigo. De er jo ålreit i seg da. Kelfi på høyre fra Zürich. Sliti, Marseille, hengende Shadow angriper. Lajoni ute på kanten. Det blir litt artig. Og så er det Mr. Wolves. Wabi Kazri. Ja. Så må vi se hva dette laget her greier å få til. Jeg er ikke så redd. Jeg føler at de lagene vi skal møte her nå er litt langt ned på siden. Show, Fredy, Sito. Det må heller koste. Det kan ikke være han portugiseren som har skiftet navn. Han gjør oss sterkere ut. Skal vi se, vi tar bare et kjapp kikk på motstanderlaget her. Helder Costa. Egenskaper. Angolsk 145 mil. Jo, portugisisk. Så han har da valgt Angola i stedet. Hvor er det han har spilt den da? I Wolverhampton Leeds. Så det er Helder Costa som vi kjenner. Det er noe andre vi... Enteca. Det er Sevilla. Jeg tror jeg bare har sett navnet, så det er ikke noen jeg kjenner. Yes, men da blir det spennende å se hva Helder gjør mot oss da. Han er vel den... Han har vært 145 mil. Det er den dyreste spilleren av alle som spiller her nå, tenker jeg.
Jeg synes jo navnet Sliti på han Shadow-strikeren vår er litt morsomt da. Faen ass, Sliti. Oi, blir tatt. Meria banker til. 5 meter for Angola. Bomma litt der på det skuddet. Haddadi har dratt på seg en gult kort allerede på venstrebekken. Og vi hadde en annen venstrebekk også, men han ble skadet. Et eller annet på det. Dragger og Sassi, også gule kort. Nå er det jo veldig... Og de anbefaler jeg skal legge inn. Bruke kraft under taklinger. Tror ikke jeg tør det. Med 3 gule kort i forsvarsrekka allerede. Freddy drar seg oppover. Får den inn. Helle Costa der. Og Meria. Kom igjen. Å, nå er det hasardiøst her. Det er masse sklitaklinger inne i feltet med gule kort og alt. Sliter der hvor jeg fikk stoppet han. Show. Spill igjennom. Helle Costa igjen. Inn foran mål. Der får Haddadi den ut. Fankene var vanvittig trøkk her nå da. Lajoni ut til Sassi. Inn til Shiri. Kom igjen Shiri. Sassi, Shiri. Lajoni legger den helt ut på siden. Kelfi. Får den inn da. Får den ikke fram altså. Får den ikke helt fram. Bronn starter opp på venstre siden der. Haddadi drar seg helt ned til dørlinja. Får lagt inn. Der er Kadasi. Kasseri. Kasseri. Åh! Wolverhampton spissen. Wabi Kasri. Haddadi der som får lagt den inn. Nydelig. Da er vi oppe i løypa. Shiri skyter. Nei, mister han til en teka. Skyter rett i meg. Vanvittig dårlig skudd, altså. Lajoni der, legger han igjen til Haddadi. Er sammentrykt spiller nå. Haddadi mister han. Det jeg skulle likt å visst nå, egentlig, det er noen av disse her som blir utestengt i neste kamp, eller ikke. Hvis ikke, så burde vi kanskje ta dem av. Oi, der var de igjen. Stor sjanse. Angola, sjansen deres har vært større enn våre 7 skudd, hvor 2 av dem har gått på mål. Sånn tolker jeg den XG'en der. Nurio drar seg oppover siden. Åh, slenger igjennom Sito der. Slenger igjennom. Spiller igjennom, kanskje. Det er så dårlig nivå at det her spiller vi ikke igjennom. Her slenger vi det igjennom, faktisk. Litt sliten der på høyre siden vår, på Kelfi også. Lajoni der, drar seg oppover. Går hele veien her, ligger inn. Vi har ingen foran der som får tak i en bronn. Bryter. Shiri drar seg ned på høyre siden. Det er mye klapp og bapp, det er jo... De Angola har faktisk hatt de 2 største sjansene der sånn, med han høyre kanten. Det ser bra ut, men dere kan spille enda bedre. For det er ingen god respons her, jo. Hvis vi bare pauser den her sånn nå snart, skal vi må bare gå inn og se hva som står på spillerne om... Hvordan det er med kort. Men det jeg lurer litt på nå, tar jeg med det kortet han har fått. Kan ikke se at det står noe. Ble litt usikker på hvor det skal stå. Ikke står her i det hele tatt. Vi får bare ta det som det kommer til.
Sito hos dem som har hatt disse to kjempesjansene. Haddadi satser inn. Og der! Der! Kasari! Nei, annullert for offside igjen. Ja. En sånn typisk... Holdt jeg å si om Mjøndalen offside. Det er jo helt greit at Mjøndalen holdt seg. Jeg tenker at det er en lettere motstand for Lillestrøm neste år enn enn hva Sogndal ville vært. Ellers, Shiri, få satt den inn. Selv sånn personlig så ville jeg jo hatt Sogndal. Jeg synes at Sogndal er et mer spennende lag enn Mjøndalen. Mjøndalen er egentlig brunt og trist. Men for Lillestrøm sin del så tror jeg Lillestrøm har hatt større sjanse for å slå Mjøndalen enn å slå Sogndal. Sogndal kan ha litt noen klassespillere, mens Mjøndalen er bare en sånn brun mørje. Nå har vi jo hentet Vetle Dragsnes også fra Mjøndalen. Han kommer jo fra Rælingen, der jeg kommer fra. Helde Kosta kontrer inn et mål der, altså. Dra fra alt og alle. Hvorfor kunne ikke han bare vært portugiser? Hvorfor la den her gå? Og der setter de igjen. Det er annullert. Fy faen. Nei, unnskyld. Jeg tror vi må se på noen bytter her. 6.40 på Lajoni spiller ikke så bra. 6.20 på Dregger. Der må du ut. Meskini. Er det det beste høyrebekken? ...6.50 her på Merisha. Abnor der. Og 6.40 på Lajoni, ja. Ser du de der? Tre byttene der. Jeg vil se en god forestilling av dere. Gule kort, vi har to gule kort, tre gule kort. Jeg er litt redd for å bruke den der, gå hardt i, altså. Egentlig, i hvert fall på Helder som er såpass god. Der kommer den igjen. Dala. Å, Bronn er der. Får stoppa en Helder, vinner den tilbake igjen. Helder leker med oss. Show. Jeg roser laget i håp om... Nei, Kelfi ble sur. Frustrert etter tilbakemeldingen. Kelfi tar corneren inn. Må vi bare holde på ballen her nå, da? Hadde vært fint å fått ett mål til, kanskje. For å sikre seieren. Hjemmebane, altså. Da blir det verre å møte Angola. Der, vet du, Scarfi. Nei, Srarfi. Nydelig. Vi skal jo møte Angola på bortebane også. Får håpe Helder er ute til den kampen der. Vi var jo nesten på 2-2 der, når Show fikk offside-scoringen sin. Nå begynner jeg å ha trua her. Nå er vi jo veldig slitne.
Lang ball opp. Dala, Gilsen. Dala løper fra alle og alle. Banker den over. Heldigvis er den dårlig. Jeg tror jeg har hentet noen spillere fra Angola til Kolding. Den virker jo raske her da. Både Dala og han Ito eller hva folk har det. Jeg tror ikke vi har sjanse til å møte, hente Helder. Og der er Dala igjen. Vi får heldigvis stoppet han tidsnok hver gang her. Men jeg synes han var vanskelig, ass. Det er ikke noen problemer egentlig med at han får gule kort. Tre-en, jeg vil bare se på motstanderlaget her. Der. Ja, 170 millioner på Getafe, altså at det var en rimelig god spiller. En Teka gjorde det jo bra. 47 millioner fra Sevilla. Var ikke noe. Jeg kan ikke bare hente de til Kolding. Det var bra den bomma så mye som de skulle da. Sassi var fantastisk. Han er en kjempespiller. Bare skryte av dem. Og nå skal vi ut mot Uganda. Da har vi fått en forespørsel om vi skal overta kontrollen på Tunisia sitt U23-lag som skal delta i kvalifisering til det afrikanske U23-medlemmet. Jeg legger inn en annonse. Jeg tror ikke jeg kjører det laget der selv i kvalifisering. Nei, jo, jeg overtar kontroll. Vi må da vise hvor god manager vi er. Og så kommer Uganda-kampen. Da er vi klare til kampen borte mot Uganda. Nå kan vi jo kanskje få sett et hurtiguttak her igjen. Tenkte jeg skulle se hvordan det gikk med Uganda i forrige kamp. Shaqiri godt nok trent. Jeg tror det, så bare bytter vi. Et tap jeg kan sende. Vi må gjøre god innsats og sikre plassen vår. Humphreys. Mugabe. Det skal da ikke være et noe trubbel for oss å ta dette laget her vel. Mia. Hassen slår langt ut. Wolfspilleren vår, Kasri. Skylder utenfor. Rett opp. Nei, Uganda, de vant faktisk de over Guinea sist. Kan vi se resultatene deres. 1-0 over Guinea-Bissau. Toppspilleren deres er han, forsvarsspilleren fra Veile Ballklubb til 3,5 mil. Og så er det Lincoln samt Mirren. De har jo en spiller her som da ikke spiller noen steder. Keeperen, 37 år, Onyango. Er det han som står i målet? Nei, det er det ikke. Onyango er faktisk på benken. En spiller som ikke har klubb er på benken på landslaget. Dette bør vi leke med.
Men og da de henter her nede nå, 10 minutter gått, vi har ikke, liksom ikke presset dem sinnssykt da. Serafi tar med seg Dregger, får den inn da, ja da. Der ligger de med alle mann utenom spissen innenfor. Har faktisk hatt en avslutning på mål, men det er 0,04 XG på den. Så det var ikke store sjansen, men våre sjanser er heller ikke store. Sassi ut til Dregger. Kan vi få noen stikker gjennom her da? Serafi drar seg ned, har to mann på seg, Dregger. Får liksom ikke... Oi, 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 oi! Shiri banker den opp i krysset. Det var liksom... Det er ingen å legge på. Man får ikke til å legge inn. Dregger prøver. Serafi prøver. Shiri prøver ikke. Han bare banker den inn. Han treffer en av de to andre der, så hadde det blitt offside. Da, vet du. Er det noen skade eller noe sånt, eller? Han vil kunne spille med dem. Jeg tar og lar den gå der, og da skårer han igjen. Lajoni der, stusser han videre. Får han igjen, legger inn til Serafi. Og der bare banker han ned i hjørnet. Assist fra Mr. Lajoni. Kanskje han skal reise tilbake til Bodø/Glimt og kosespille litt der oppe. Hvor er det Lajoni dro henne, egentlig? Pyramids? I Egypt? Gjorde den det virkelig? På ordentlig? Det må jeg nesten sjekke opp. Jo, han dro til Pyramids, vet du. Så stemmer det. Da må det jo være litt penger der, vel? Altså, når det... Så liksom, hvor god er den klubben? Skjerrig her, altså. Beklager det, men vi må finne ut. Altså, Pyramids i Egypt. Ja, nå har ikke vi med Egypt sånn sett, da. Nå har vi noe historie her. Ser jo ut som de... Det er sånn her bare fra min... Jeg har ikke noe historie her i det hele tatt. Shobi. Jeg kom også... 40 millioner fra Huddersfield. Kan det hende at de har noe her da? Hæ? Det har vært spennende å visst hvordan han egentlig gjorde det der nede. Og er det penger i egyptisk fotball da? Vi har ikke noen flere kamper før med måneds tid, så jeg er ikke så redd for å bytte ut eller presse spillerne litt ekstra i en landskamp. Lajoni, Haddadi, Kasri, Shiri. Neida, jeg står rett i... Han bør kunne spille med det, står det, så da ignorerer vi.
Og fortsatt uavgjort i den andre kampen, hvis den spilles nå. Ja, den gjør den vel, for at det da, ellers hadde det ikke stått at man hadde et poeng hver. Brom fram til Kashri, Srafri og litt Klabobab bak der. Sassi, hva gjør du? Ned til City. Sliti, mener jeg. Lajoni. Ja, blir tatt. Dommer. Lajoni blir tatt der. Og ugandiske laget er jo veldig, veldig slitne. Og vi har en sliten Sassi på midtbanen her nå. Dytter vi inn Koulibaly. Det er ikke Koulibaly som vi kjenner den. Vi har ikke noen annen midtbanespiller der. Det var veldig dårlig, han der dragger igjen. Meskin inn. Jeg tror vi bare sparer i tilfelle det kommer noe. Kommer noen skader eller noen som blir ekstra slitne etter hvert. Jævlere selgere. Sliti, Skafari. Synes jo 2-0 er litt i underkant, altså, mot Uganda. Shiri, Elias. Shiri er veldig sliten her hos oss. Det er nok en midtbanespiller. Vi har jo også han Sliti, da. Kan vi putte en Kelfi der? Da får jeg vel ikke lov til å bytte flere, sikkert. Nei. Bytte Lajoni. Lajoni skal ut på venstre der. Skal bare se om det var mulig å bytte flere. Det var det ikke. Det er jo helt håpløst å vite hvor mange man kan bytte noe om dagen, synes jeg. Men første året her, så er det sikkert det litt sånn korona-relatert, og så har det vært kanskje litt relatert til hvilken divisjon jeg har vært i forhold til hvor mange som er lov til å bytte og sånn. Det ser ut som har stabilisert seg nå, i hvert fall på landslag. Det er kun tre bytter. Ai, ai, ai. Kelfi setter han. Salim Kelifi. Gasseri der. Gjennom. Keeper redder. Kelfi er der. Kelifi, mener jeg. Nå er spilleren vår veldig slitne. De fleste av dem. Men det er vel Uganda, og de har jo vært slitne kjempelenge. Kasri drar seg innover, skyter rett på Zalim Magulu. Magula. Jeg kan nok være fornøyd her med dette landslagsoppholdet her. 22 skudd, 12 på mål, 2,90 XG, og vi har fått 3 mål, så det er jo innenfor. Det er almost spot on. Det er umulig å få alle de helt, helt spot on, tror jeg. Lajoni, skal du få til noe ekstra? Haddadi, slipper til Haddadi. Lajoni, får du lagt inn da? Nei. 3-0 over Uganda. Vi slapp faktisk til 4 skudd. Et av dem traff målet vårt også. Skremmende, men vi er sikre videre med 3 poeng. Da har vi full pott
en av de beste avslutningene jeg har sett på lenge. Angola greide å ta Guinea der. Skal vi se, Angola 1-0 bare. Sito som satte den. Angola kommer nok til å være vår tøffeste motstander. Da skal vi se. Da er det jo ikke kamper her som nå før i oktober igjen. Så jeg regner med at vi 8. oktober. Skal vi se på kalenderen her. Så hvis vi lar september her gå, så ser vi kampen mot Nykøping og cupen, og så tar vi landslagsopphold. Så det er planen vår videre. Vi ses. Husk å subscribe, like og legge igjen gjerne en kommentar, tilbakemelding. Takk skal du ha.